Blackburn, altså. Hva er det her hjemme på Ewood Park? Det er Leeds som fortsetter å kjøre. Er det Kuhle som drar seg oppover? Så kommer skuddet. Keeper på halve stans og putter skitten av stolpen og ut. Blackburn slipper med skrekken der. Og stort nærmere er det ikke mulig å komme for Leeds uten at det blir scoring. Skal bli interessant å se den om igjen. Blackburn henger altså ikke med i svingene. Kuhle som drar opp angrepet, og så kommer skuddet altså. Oi, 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 hva er det som foregår her? Dette er noe av det underligste jeg har opplevd. Ballen gikk av